faen meg en uke uten hvitt, altså. Nå har det vært tørt. Så tar det 2 minutter på djupet, så er det dobbelt hugget med en gang. Akkar, vi fisker med akkar. Og vi fisker med det her som agnettgriseriet der. Det er fin brosme, det. Oi, det var feit. Kult lange å brosme på første nedslipp. Tok 5 minutter. Ikke feil. På akkar, bruk akkar. Akkar som agn. Kan du ringe meg? Hæ? Her, her. Jo da. Den er jo helt nydelig. Se på det der. Se på det beistet der. 5-6 kilo. Ja. Ja. Rundt det? 5-6 kilo, type. Den er fin. Veldig kult. Det var rått. Som dere vet, i vanlig så pleier jo Måns å bruke bom. Men i år så har vi begynt med noe nytt. Og vi bruker dette jiggode her. Dette er 250 gram. Selvlysende. Starter du som vanlig med å kutte halen. Sånn. Begynner du med bakerste kroken først. Setter den her. Gjennom skal du gjerne ta den på andre siden. Legg den sånn. Så tar du jigghodet. Gjennom hodet underfra. Sånn der. Har vi den. Så tar du stangstrikken. Hva er det vi skal fiske etter nå da? Nå ligger vi på en lysingplass. De har begynt å bite litt igjen. Det har vært dødt lenge. Så nå ligger vel på, ja, 3,20. Mudderbunn. Da blir det liggende sånn her. Og dette, alt det er selvlysende. Og du får mye bedre følelse i stangen med den her. Så det er derfor vi egentlig har begynt å bruke det, for det er en morsommere å fiske med. Så det må prøves. Handle, handle. Nå er det en lysing som har tatt her, 20 meter over bånd. Jigget jeg meg bare rolig oppover, så stoppet det helt opp. Nå venter jeg til denne snur seg med å sette tilslaget. For nå står den bare og tygger det i seg. Der, nå begynner den å vinne ned igjen. Der, der ja. Oi, oi, oi. Fisker jeg meg helt kort jiggstang her. Savage Gear, Salt-serien. Med en Daiwa Black Gold snelle i størrelse 5000. Så jeg valgte å fiske litt med haspel nå, siden vi fisker etter lysing og sånn, så er det gøy å variere fiske litt. Og når det er så lett og kort utstyr, så er det, da er det litt gøyere å få fiske nå. Det er veldig kort, men vanvittig kraftig stang. Da fikk vi riktige arten her. En fin lysing. Det er ikke dum. Helt oppblåst. Skikkelig predator. Ja, det var en gøy fight på det lette utstyret. Sitter han der? Nei. Oi, oi, oi! Rått. Da ble det noe i kveld. Stille, rolig. Og litt action på dypet.
oi, oi, oi! I dag fisker jeg mye djupere enn vanlig. Ligger jeg på over 400 meter, 430 meter cirka. I en bratt skråning, bratt steinskråning er det. Oi, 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 oi. Nei, det her er helt rått. Det her er lange på 10 pluss, i hvert fall. Skal inn i målen etterpå. Se så feit den er. Knuser. Det er ikke størrelsen som teller, sier folk. Skal vi se om vi får gjort noe med i dag? Skal vi faen meg se om vi får gjort noe med? Da Viljar fisker jo med en makrell som er helt enorm. Den er svær. Så nå ser det ut som noe vi har tatt Agne da, og svømmer og går med det. Så da er det viktig å gi det tid når det er så stort. Der ja. Slime. Slimålen. Neida. Fin blålange. Hvor lang var den? 102. 102. 102. Det er ikke verst. Nei, det er en lang pilt. Ja. Yes. Jeg fikk nettopp opp en blålange. Mon skulle ta kamera. Har fått på noe helt greit. Det her er tungt, altså. Enten så har det krøll, altså. Ellers så er det. Vi får håpe det er en svær en, og ikke noe tull. Se på det da. På over 400 meter. Nå har vi ligget en paddeflat fjord. Tatt oss et bad hver. Det har ikke skjedd noe. Og så plutselig så ble det dobbelt action her. Jeg hadde på et eller annet lite nå. Sikkert en liten brossmel eller noe. Så jeg var den opp en 30-40 meter. Så tenkte jeg at jeg kanskje kunne klare å få den av igjen med å bare slippe ned. Så skjedde tydeligvis det da. Så smalt det på igjen. Se Lina da. Drar hele båten bort. Å herregud. Der kom den. Åh. Det er svær fisk. Smalt den her på. Rett etter Viljar sin blålange gikk på. Den er svær. Et beist. Det var gøy. Det går noen stor fisk her nede nå.